sette standarden litt på resten av det. Spør du hva er vi skal spille på et av de første møtene i veterankorpset, så var det barokksuita som kom. Det har vært et nummer som har hengt ved skolekorpset i mange, mange år. Og selvsagt så skal de få til å spille den i kveld. New Barrock Suite av Ted Huggins. Vær så god. Thank you.